En riktig god eftermiddag og velkommen til økonominyhetene på denne 13. februar i det jeg håper en god mandag, og får vi si heldigvis ikke fredag, gitt dagens datotal. Mitt navn Marius Storensen, og i denne sendingen så skal vi få besøk av en gjest som jobber med noe som kan hjelpe Svalbard til å fri seg fra jerngrepet til kullet. Nå som den norske øyen etter hvert skal bli fossilfri, men kan geotermisk energi også hjelpe Norge, slik det hjelper Island med å løse energifloken her på fastlandet. Mer om det straks. Først la oss se på markedet og nyhetene som du bør få med deg. Wall Street endte jo litt blandet på fredag, med da særlig teknologisektoren og Nasdaq ned. I dag har vi sett at Asia startet litt blandet, og stort sett da grønt på de europeiske børsene, med en da hovedindeks her hjemme som har ligget ned rundt pluss minus, får vi si, 0,2%. Etter at vi da endte opp 2,2% da i forrige uke, med en forsiktig oppgang på fredag på drøye 0,1%. Futuresene på Wall Street, de peker også opp i dag, så da ser det kanskje ut til at Oslo Børs blir, får vi si, avviket. I hvert fall i de vestlige børsene i dag. Nordsjøoljen ganske mye ned i dag, så det kan jo være en del av forklaringen. Vi ser brentoljen ned drøye prosenten til så vidt over $85.20. Fat i spotmarkedet, mens den amerikanske lettoljen faller nesten 1,5% til 78,60. Fallet kom jo da etter en oppturen. Vi så i oljeprisen på fredag, da Reuters først rapporterte at Russland altså fra mars ønsker å kutte produksjonen sin med 500,000 fat dagen, da i kjølvannet av dette pristaket til G7-landene og sanksjonene mot landet. Vi må innom litt svensk eiendom, for det er ikke så lenge siden vi fikk regnskapstallene til Balder, men i dag så kom Entras storeier Castellum med sine tall og falt rundt 7% fra start da på Stockholmsbørsen, etter, får vi si, både en tallbom, nedskrivninger og ikke minst da varslet om en emisjon på 10 milliarder svenske kroner, som, får vi si, er garantert og altså skal bringe friske penger inn i Castellum-kassen. Etter planen skal emisjonen da gjennomføres nå i første kvartal. Eiendomsanalytiker Simen Mortensen i DNB Markets uttaler, sitat, at selskapet kommer veldig godt ut når de har fått inn disse pengene. Det er også positivt for Entra, som får en styrket eier. Det konkluderer da Mortensen foreløpig. Verdiendringer, får vi si, i regnskapet på eiendommer ble negativ 6,4 milliarder i fjerde kvartal. Det tilsvarer da 4% omtrent av eiendomsmassen. Inntektene til Castellum, de økte 2,3 milliarder nesten, endte de på da, opp fra 1,9 samme tid året før. Og heller ikke da så langt unna det som var ventet. Resultatet etter skatt ble altså, får vi si, mye takket være nedskrivningen av eiendomsporteføljen, minus 4,9 milliarder svenske kroner. Til sammenligning endte det på så å si det samme, bare da i pluss, da i fjerde kvartal 2021. Ellers så får vi ta en liten titt på noen av de aksjene som vi snakket om i Børsmorgen, som har kommet med nyheter i dag. Norse Atlantic, langdistanseselskapet til Bjørn Tore Larsen, kom med sin månedlige trafikkrapport. Og skriver også da at reparasjonsemisjonen etter den emisjonen som de kjørte for en liten stund tilbake, den skal etter planen komme til våren. Ellers så får vi jo merke oss at Norse Atlantic mener at salget for vår- og sommersesongen går bra, men at flyene i hvert fall i januar var relativt tomme, får vi si. En fyllingsgrad på da bare så vidt drøye 50%. Aksjen er ned litt over 6% i dag. En annen aksje som er ned over 6% er Norcod. Endrede planer for selskapet etter pålegg fra myndighetene driver aksjen nedover. Og så har vi da, når vi først er innom sjømat, Proximar, som altså driver med oppdrett på land. De melder at de nå har fullfinansiert sitt første oppdrettsanlegg i Japan. Aksjen er opp hele 25% i dag. Har svingt litt, får vi jo si, men gjort det veldig bra stort sett gjennom hele dagen. Strongpoint gjør det også bra. De er ute med sin kvartalstall. Retail-teknologiselskapet også ute med noen ferske prognoser og beholder vekstmålet sitt. Aksjen er opp en 8%. Ellers så får vi ta med at hovedindeksen da, som jeg var inne på, ned, har svingt litt, men ligger ned 0,2-0,25% cirka da nå over lunsj. Dras da blant annet ned av Equinor og Aker BP, som er ned 0,9-1,7%, da selvfølgelig med god tyngde fra oljeprisen som trekker det ned. Ned er også Hydro, 1,3% før de kommer med sin kvartalsrapport da i morgen på tirsdag. Flere meglerhus har kommet med oppdateringer og tatt ned anbefalingene sine på aluminiumsgiganten. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp økonominyhetene på Spotify, Apple Podcast, eller ved å gå inn på F1-podcast.
Vi må titte litt på kalenderen denne uken, for i tillegg altså til Hydro som kommer i morgen, det en tettpakket kvartalskalender denne uken også. Vi får tall fra Orkla, Sats og Selvåg i morgen. På onsdag kommer også Movi. Torsdag så står Autostore, Grieg Seafood, Aker Horizons og Norwegian klare med sine kvartalsrapporter, og Vår Energi skal ha kapitalmarkedsdag. Også er Aker da blant de som får runde av uken på fredag med sine kvartalsrapporter. Så det er en, får vi si, masse å ta for seg, og så er det selvfølgelig da en stor hendelse i morgen klokken 14.30 som en hel verden vil følge med på. Det er nemlig da KPI-tallene fra USA, inflasjonstallene for januar måned, altså. Og det er i motsetning til her hjemme ventet at inflasjonen i USA vil falle fra da 6,5% i desember til 6,1% i januar. Om den gjør det eller ikke, kan gi store markedsutslag, og som vi diskuterte med CMC Markets Vaka Sarwar i morges, så er det noen tegn som kan tyde på at rentemarkedet kanskje har skjønt noe som ikke aksjemarkedet har. Bare se her. Rentemarkedet har også begynt å gi tydelige signaler. Og i mitt hode så må aksjemarkedet begynne å lytte til Fed. Hva mener du med tydelige signaler fra rentemarkedet? De korte rentene har steget ca. 40 basispunkter etter arbeidstallene. Så toåringen har gått fra 4,10 til 4,50, og det er omtrent toppene fra oktober-november. Og da sto Nasdaq i 10.800. Nå har vi fortsatt Nasdaq over 12.200. Så vi har hatt en optimisme i starten av året, og så gjenstår det å se om når vi kommer ut på våren, om det blir sell in May and stay away i år også. Det er fort gjort at det fenomenet kan komme tidligere i år. Ja, så det du egentlig sier at rentemarkedet har på en måte priset inn at Fed kommer til å bli tøffere enn det vi har sett, og kanskje trodd, mens aksjemarkedet fortsatt er ute på... Ja. Det er alt for optimistisk per nå å anta rentekutt i andre halvår, gitt de makrotallene vi foreløpig får. Vi har de softe makrotallene, PMI og kundesentiment, de har jo kommet noenlunde ned, men hard facts, altså arbeidsmarkedet og både arbeidsledigheten og de ukentlige arbeidstallene, og ledige stillinger er fortsatt knallstein. Forrige måling, 11 millioner ledige jobber i USA. Så ja, det har vært layoff, men det har vært sektororientert layoff. 81 000 arbeidsplasser har blitt sagt opp i tech-sektoren de siste månedene. Men jevnt over så skapes det jo veldig mange flere jobber, og det er veldig mange ledige jobber. Ja. Nå skal vi snakke energi, og nok en gang se litt nærmere på den store, får vi si, floken som vi har rotet oss borti, kan jeg vel si, for mens mange drømmer og håper om elektrifisering, store nye grønne industriprosjekter og store klimakutt, så blir vi jo stadig minnet på om hvor mye kraft som må bygges ut for å få dette til. Og masse vindmøller i nabolaget er det jo ikke så mange som vil ha, og utbygging av vernede vassdrag er heller ikke så populært hos mange, og dette har jo ført til at kjernekraft igjen har blitt diskusjonstema her i landet. Ja, hvem hadde trodd at det skulle bli tema på debatten i NRK? Men det finnes andre muligheter også, og da tenker jeg ikke bare på sol eller energieffektivisering, men også termisk energi. Velkommen til oss, Tor-Erik Museus i Geothermal Energy Nordic. Takk for det. Som også driver, som ordet kanskje avslører, med geotermisk energi, altså varme fra bakken. Ja, ja. Rett og slett. Altså, mange har jo, eller en del har jo varme sånne brønner hvor de får opp varmt vann til oppvarming i husene sine eller leilighetsbyggene sine. Ja. Men dere driver med det i stor skala, kan man kalle det? Vi driver det med det i stor skala, og vi har jobbet med dette her i mange år. Kan verdikjeden fra bakkens varme og uttak av den til det å bygge energisentraler for kundene våre. Og det dreier seg jo om å prøve å ta ut den varmen som er rett under beina våre, på en enkel og økonomisk og konkurransemessig måte. Ja, for på Island er jo dette en ganske betydelig energifaktor i deres energisystem, hvertfall. Nå ligger jo de midt oppe i en vulkan, så det er klart der er det kanskje ekstra varmt i bakken. Det er noe enklere på, eller enklere vet jeg ikke om man kan si det her. De er i en annen teknisk situasjon enn det vi er, fordi geologien der oppe er, som du sier, de ligger midt på den midtatlantiske ryggen, og der er varmen rett under beina deres i form av flytende vann som flyter, og som de kan da ta opp. Det er det
den vanlige geotermiske måten man jobber med i Europa også, det liksom å finne store akviferer eller innsjøer under vann, under bakken, bakken, ja. Ned mot 1500-2000 meter, og ta det varme vannet opp. I Norge så har vi grunnfjell, det tilsvarende i Sverige og Finland, som også området vi ser på. Der det grunnfjell uten alt for mye vann i bakken, så vi jobber med å lage hull i bakken og få varmen ut gjennom å sirkulere enten vann rett ut eller bruke en såkalt kollektor som tar opp varmen fra berget ned i brønnene. Da. Ja, for litt enkelt sagt så driver dere med primært da, større, hva som man kaller det, industriell skala anlegg av jordvarme, da, som ikke bare varmer opp et enkelt hus, men kanskje holder en hel fotballbane isfri og snøfri, varmer opp sykehus, og så store, litt så mye større anlegg. Vi ser på større anlegg. Folk flest kjenner til hjemme hos seg selv. Ja, ja, og vi har jo fulgt med, eller vi kjenner bransjen godt sånn sett, og vi ønsker, og vi tar jo for oss når det gjelder dybde på brønner og sånn, så er jo det gjerne fra 300-400 meter og dypere, men enkeltboliger ikke GTML sitt område. Vi foretrekker større anlegg, og vi har gjort en 3-4 konseptuelle energistudier for noen sektorer, blant annet fotballbaner som i dag varmes opp med propan, eller veldig mange varmes opp med propan, og vi ser jo det at klarer du da å etablere et bergvarmeanlegg med en passedyp brønn og varmepumpe, så kan disse anleggene spare kostnader som ganske betydelige i forhold til driften sin. Så har vi også sett på mulighet for å koble dette opp mot fjernvarme. Vi har gjort en konseptuell energistudie utført av, eller støttet av Enova der, som også viser at dette kan være veldig interessant i lokalområder innenfor fjernvarmeselskapene sitt område, hvor de ikke har nett, men hvor vi kan lage et lokalt varmenett. Ja, fremfor avfallsforbrenning eller andre varmekilder som de bruker i dag, da? Ikke nødvendigvis fremfor avfallsforbrenning, men det mange fjernvarmeselskap som ikke brenner avfall, også, som tar varmen sin fra varmepumper, sjøvarmepumper, som i Oslo og Drammen, for eksempel. Men mer er det at du ikke har et nett, fjernvarmenett som trukket til det området, dermed så kan du bore hullet i for eksempel for et boreslag på 200-300 leiligheter og ta opp den varmen som finnes der og lage et lite lokalt varmenett da, for området. Og det har vi jo sett der, de tallene vi har jobbet med er jo både konkurransedyktige og denne varmen har du jo så lenge du lever. Altså dette er en evig evigvarende. Hvis den forsvinner så har vi et stort problem her på jorden. Da har vi et stort problem på jorden. Men vi skal grave litt mer i businessen deres, men jeg vil først bare litt innom den debatten som har gått nå, særlig da i kjølvannet av energikommisjonsrapport, men som også har gått før. Vi har jo sett strømpriser uten like her i landet det siste drøye året. I Europa er det jo, folk kaller det energimangel, litt den enorme LNG-importen av naturgass som de må ha fra Midtøsten og USA for å rett og slett holde hjulene gående ned på kontinentet om dagen. Hvis du tar det først, da, har den utviklingen i energimarkedet overrasket deg? Det at til og med Statnett begynner å snakke om at vi får snart, har vi ikke noe kraftoverskudd igjen her i Norge på om noen ganske få år, hvis vi ikke gjør noe, tar noen grep den ene eller andre veien? Ja, om den overrasket meg, det både ja og nei, egentlig. Fordi det jeg har vært med på i geotermi, da, det har jeg jo vært med i den europeiske debatten gjennom engasjement i organisasjoner i Brussel siden 2009. Da var det veldig mye snakk om elektrisitetsproduksjon fra geotermiske kilder og fra bakkevarme også. Og det var strøm som var greia. Og så begynner man å se at faktisk så utgjør varmemarkedet, altså oppvarming av boliger, varmt vann, gjerne drivhus, hva noe enn du skal varme opp, i hvert fall 50% av energimarkedet. Så fokuset har liksom dreid seg fra å bare bruke strøm til å virkelig begynne å se at her, vi må gjøre noe på varmesiden også, for det er igjen en veldig viktig faktor til å avlaste da, all den strømmen som man i dag bruker til oppvarming. Så det europeiske markedet har jo, det er litt interessant, fordi at, som sagt, det begynte med dette her i 2009, så var det en sånn debatt om hvordan produserer vi varme for å produsere strøm. I den europeiske geotermikonferansen som ble avholdt i Brussel, i Berlin nå i oktober, så var det kun snakk om varme. Ja. Varme er en veldig, veldig viktig produksjonsbit inn i energisystemet vårt, som igjen kan frigjøre strøm til da, som gjør at du kanskje ikke behøver å bygge ut så mye strøm da, for da du tar
Nej, det är lite som vi ser i försåvet inte bara i USA men England och många europeiska land där ström är ju bara en brøkdel av hushållningens forbruk, inte bara bedriftene, men det går ju mye naturgas eller andra ting till att värma upp både varmt vatten och fylla upp till och med aircondition i en del land. Ja. Det gör det och hvis du går till Norge så är det ju sånt att runt 50 TWh av vår en strömproduktion och strömförbruk i året går ju till att värma upp alltså lågtemperaturuppvärmning, uppvärmning av boliger, hus, byggnader, varmt vatten och så vidare. Så det är lite att hämta på och finna andra källor till den värmen än att bruka ren ström. Men då jag tänkte jag måste nästan läsa lite från energikommissionen då för jag rakk inte att snacka med Lars Høgard om och gå i detalj på det men jag syns det är lite intressant. De säger ju rätt ut det de har vurderat är vattenkraft, vindkraft, solkraft och kärnkraft fram mot 2050. Bølgekraft, geotermisk energi och höjdvind är också teknologier som ofta nämns som lovande. Felles för dessa teknologierna är att det inte är lättillgängliga kostnadstal för det är lite utbrett eller fortsatt i en utvecklingsfas. Men de säger att ingenting bör utelukkes och teknologiutvecklingen går vidare. Blev du lite sån överraskad då att inte de tog mer för sig potentialet i det dere driver med? Ja, så när det gäller bergvärmepotentialet så syns jag ju kanske att rapporten borde omtalt det i större grad för detta är en moden teknologi. Hvis du ser for deg grunne brønner da, som både brukes i privatboliger, men også i en del større anlegg. Vi har jo anlegg i Norge som er satt opp med dette, blant annet Ahus, som har, jeg tror det er rundt 240 brønner til 200-300 meter. Så har Norge klart, og vi har vel en rundt 70 000, 75 000 anlegg eller brønner nå, som produserer en del, jeg husker ikke akkurat tallet, men det er en del energi som kommer ut av de til oppvarmingen, mens svenskene har 500 000 bergvarmeanlegg. Og det har de fordi at de begynte mye tidligere å satse på dette som en teknologi for oppvarming. Og det er jo ikke noe veien for at vi kan gjøre akkurat det samme. Vi kan gjøre mye på den siden der for å få... Og det som kanskje er litt frustrerende i den er at du oppfatter at teknologien kanskje oppfattes som lite moden, men den er jo ikke det. Det borres jo brønner i mange retninger nå, og særlig nå når du har fått den strømprisen vi har fått da. Ja. Du har mye å spare på å etablere en bergvarmeanlegg i enten boligen din eller bygget. Og du snakker om besparelser på kanskje 60-70-80% av strømmen din, ikke sant? Ja. Mm. Ja, jag märker också för så vitt klimagassutsläppet som ni listar upp lavest med vindkraft, kärnkraft och vattenkraft, men geotermisk är på nivå med sol och biokraft så det ligger ju sånt så gott an. Ja, nej. Eller alltså Europa möter EU:s kvotemarknad med stadigt högre priser utöver 2030 och 40-talet. Ja, CO2-utsläppen från våra anlägg eller från vår etablering eller etablering av geotermi är ju i huvudsak knutet till anläggsmaskinerna man brukar. Då där ser man ju också en elektrifiering av utstyr som nu är i gång då. Så det är ju helt så vi brukar säga detta är helt ren energi som inte plager folk. Men vad slags strömpris är det jag måste lägga in som kalkyl då säger jag är ett stort sjukhus eller en fotbollsplan eller ett land. Ja så vad är break even prisen din hvis sammenlignet med andra ting då hvis är det 40 öre kilowattimmen 50 öre liksom har det sånt sånt inslagspunkt för det börjar att lönna sig med geotermisk energi. Ja vi har tar kanske en lite högre strömpris men vi har sett på ett anlägg vi har ett stort anlägg på mye över 1000 kvadratmeter byggningsmasse så ser vi att hvis du lägger in en strömpris på runt 1 krona 50 öre så har du betalt ned det anlägget på 4-5 år. Ja. Går det på 1 krona eller lavere så blir jo selvfølgelig nedbetalingstiden noe lengre men det är fremdeles ganske interessant økonomisk. Ja. Men det er, så si en 10 år da, kanskje på... På prognosene kanskje fremover. Ja. Sånt. Mm. Men nå er jo dere en stor aksjonær, Kerrigan Capital, som i hvert fall i Norge også er en av eierne i oljeselskapet Pandion. Ja. Men nedover på kontinentet så har de investert i andre geotermiske selskap. De har dreiet, og de har jobbet mye med olje og gass, og har jo også sett at potensialet i geotermi er veldig interessant, og de bruker mye ressurser og energi på å følge opp geotermi. Så de har investert i et ikke så veldig stort geotermiselskap i Holland. De har også investert i to UK-baserte geotermiprosjekter. Eller selskaper, så de er veldig, veldig... De har dreiet og ser at dette har et stort potensial, og det ser du internasjonalt at folk begynner å se på mulighetene som ligger i å ta opp varme. Det er jo mange som hevder at skal vi virkelig løse klimaproblemen, så må vi gjøre mye, mye mer på geotermisiden. Mm.
Men må kostnadene ned, altså 10 års tilbakebetalingstid på kanskje en krone kilowatten, det vel sånn, altså på sol snakker man jo gjerne ofte om at sånne anlegg nedbetalt på en 10-12 år. Ja, må den nedbetalingstiden ned, også på strømpriser under 1,50 liksom? Det er jo alltid ønskelig å få kostnadene på produktet man leverer. Ja, det skjønner jeg, men må dere det for å liksom virkelig få ordentlig fart og skala på dette her? Jeg vet ikke om det er bare det, eller om det er bare det at dette er litt sånn ukjent stoff. Man går gjerne i energisammenheng for det sikre og det som man kjenner godt til. Og vi prøver jo veldig nå å få snakket mye om bergvarme og geotermi, og ikke minst varmepumper, sånn at du ser at kombinasjonen her kan gjøre veldig... kan faktisk gjøre en endring og gjøre et hva skal vi si, kan virkelig bidra da til å gjøre en energieffektivisering og ikke minst det å frigjøre strøm igjen til noe som faktisk kan bidra mye. Ja. Men hva slags sånn kapitalbehov har dere fremover? Ser dere for dere, skal dere være en prosjektutvikler og en designleverandør, og så, eller skal dere også drive med å lease ut så bedrifter kan lease dette her av dere? Ja, vi har en forretningsmodell som går på at vi skal, for det første skal vi kunne teknologien, så vi vet hva som foregår nede i brønnen, vi vet hvordan du etablerer brønnen, vi vet hvordan du kobler opp systemet med både denne kollektoren og energisentralen, slik at vi har full kontroll på det designet, og således også kan beregne hvor mye energi du tar ut. Men vårt, så da har du liksom den tekniske biten, det skal du kunne ordentlig, det du helt nødt til. Og så har vi også da som mål å eie og drive disse anleggene i en eller annen, om det er en leasingform, eller om vi investerer i anlegget og så bare selger energi. Det er forskjellige modeller man kan finne frem til, men målet til GTML, og det vi tror virkelig kan være interessant for kundene våre, det er å eie og drive disse anleggene. Ja. Sånn at kunden slipper å ta den investeringen, men den tar vi, og så leverer vi varme med langsiktige kontrakter. Ja. Per, holdt jeg på å si, per kilowattime, men hvor stort kan dette her bli da? Jeg vet jo dere har en del prosjekter som er under vurdering og hvor dere gjør konseptutredninger. Hvor stort kan dette her bli i Norge? Vi hører jo kraftbehovet er jo enormt. Det er mange titals terawattimer hvis man skal kunne si ja til alle mulige batterifabrikker og grønne industriprosjekter og det, elbiler og det ene med det andre. Ja, så vi har gjort en ting er at vi sier at du har 50 TWh som et, altså det er det vi bruker på varme. Og så kan du si at teoretisk kan du bruke all, kan du på en måte erstatte all den varmen eller den strømmen med varme fra en brønn, og så må du trekke fra den strømmen en varmepumpe bruker, og så kan du si at det er jo nede på 33 TWh, og det er jo voldsomt store energimengder. Men vi har gjort en kalkyle på dette her, og sett at hvis du ser for deg dagens utøvere på boresiden, leverandører av varmepumper og sånn, og klarer å bygge dette gradvis opp med en realisme i antall prosjekter, så vil vi i løpet av en 10-årsperiode kunne si at vi kan spare 10 TWh i året på bergvarme. Ja. Og det er ganske mye. Det er omtrent hva Equinor planlegger å bruke av strøm på sokkelen for de som trenger noe å måle mot, men det er jo total kraftforbruk og produksjon i Norge ligger jo en pluss minus 156 TWh i året. Ja. Ja. Så vi ser jo på det som en, altså det, og dette oppfatter ikke vi som en sånn der, hvis vi drømmer oss vekk, så kan vi tro at det er mulig, men vi har sett på tallene og mener at det er realistisk å gjøre, men da må du selvfølgelig bygge dette veldig opp, og gjerne med støtte fra type Nova og andre også, sånn at kundene våre, en ting er hva vi skal ha av støtte, men vi har jo også en modell hvor vi selger anleggene til kunde. Ferdig. Ja. Ferdig anlegg. Fotballbaner er et typisk eksempel på det, fordi de får ofte en del støtte på investeringen fra både Enova og kommuner og andre. Og så ønsker de veldig lave driftskostnader på systemene sine. Etterkantet. Ja. Og da snakker du kanskje i Norge bare om 200 baner som har propangassfyring, og da, ja. Det blir ganske mange brønner ut av det. Det blir noen kubikkmeter bak også. Til slutt, Tor-Erik, en ting er jo prosjektøkonomien om folk regner dette hjemme og da velger å bestille et sånt anlegg, men er det noen hindringer for utrullingen av dette her regulatorisk og politisk, sånn som du ser det, eller er det... Nei, vi har vel sett at den, når det gjelder det regulatoriske, så er jo vi en, akkurat for selve prosessen med å bygge det, så går vi inn under anleggsvirksomhet, så det er i og for seg greit. Det er klart at
det jo, hvis man skal ønske å få noen stor utrulling på sånne ting som dette her, så det også et ønske at man får litt strammere rammer fra hva man bør gjøre når man skal bygge eller rehabilitere et energianlegg, ikke sant? Slik at du kan si at det ikke greit å bare sette inn en elkjel og en pipe, og så du ferdig, men at du faktisk må tenke litt lenger i forhold til hvordan du skal gjøre utforme ditt bygg. Da. Så på den siden så ønsker vi oss litt mer fart fra myndighetenes side. At det krav om noe mer enn elektrisk oppvarming? Ja, ja. Det er jo det også. I privatboliger er det vel tenkt at ja, da, hvis du bygger det, absolutt. Så kan du ikke bare varmekabler og panelovner lenger? Nei, ikke sant? Så noe finnes, men det hadde vært bra å fått enda mer trøkk på denne, på vannbåren varme, og ikke nødvendigvis geotermien som sådan, men liksom få bestemt at du skal gjøre noe for å få mer bergvarme utrullet i Norge. Jeg tror det vil gjøre en stor forskjell hvis vi får det til. Ja, men dere møter ikke noen politisk motstand som vindmøllen gjør at kommunen ikke vil ha disse brønnene i kommunen sin? Nei, og det må jeg berømme partiene vi har snakket med. Vi har vært litt på Stortinget og pratet med folk også, og fra Rødt til Høyre så er det jo, og Fremskrittspartiet, så er man jo kjempepositive til denne teknologien. Så det jeg har i hvert fall ikke opplevd noe annet enda. Tor-Erik Museus i GTML, som forkortelsen er. Tusen takk skal du ha, så får vi se. Det blir sannsynligvis ikke det siste vi hører om, hverken geotermisk kjernekraft eller alle mulige andre kraftformer. Vi er straks tilbake rett etter dette. For å skjønne god vin, så må du drikke mye dårlig vin. Det er så jævla godt, Nadine. Og så er det når du vasker glass også, at du bruker konstant samme vanntemperatur. Og jeg kan nesten ikke se han fra her jeg sitter. Ja. Lager store flasker bedre enn små flasker. Feile? Ja, det hører jeg til. Det er derfor vi blir bedre. Perfeksjon, det er egentlig noe som er umulig. Og har du ønsker om aksjer vi skal analysere, send en e-post til tvtips@finansavisen.no. Vi får jo mange mailer, så jeg får bare si at det er vi selvfølgelig veldig glad for. Og vi jobber jo da alltid med å prøve å flette inn alle de gjestene og ønskene om selskapet vi skal snakke om som dere kommer med. Så bare hold øynene åpne for det. Er du glad i litt royalt stoff, så kan du glede deg til Finansavisen i morgen. I lederen sin tar nemlig Trygve Hegnar for seg Märtha Louise. Karl Johan Månes skriver om at ingen selskaper styrer seg selv. Det blir mer om nye kontrakter til Borr Drilling og Solstad Offshore. Du kan lese mer om ukesporteføljen til DNB Markets og hvilke endringer som gjøres der. Og så blir det mer om at Golden Ocean kjøper skip og mye, mye mer. Og det var det vi hadde for deg i dag på denne mandag 13. februar. Vi tar nå turen til Bergen, og det blir børsmorgen i morgen tidlig 08.55 fra Grieghallen i Vestlandets hovedstad på Vestlandskonferansen, og selvfølgelig også da økonominyhetene klokken 14.30, så det er bare å få med seg. Siste nytt får du som alltid på F1 nå. Mitt navn er Marius Lorsen. Ha en fortsatt god mandag alle sammen. Vi ses.